4-2. Her kan hjemmelaget komme. Får lagt den på mål. En liten rettur. Nei, stjernespiller først. Og så... det like utenfor. Fra Kristoffer Henriksen, den hjemvendte bekken. To sesonger har han vært i Lørenskog. Malmstrøm sterk i de posisjonene. Forslått ut. Backhand-scoring av Henrik Knoll. Og 1-1. Og Stjernen ledet ikke lenge. Jesper Nipe ligger oppå Malmstrøm. Prøver å fravriste pucken. Klarer ikke det. Havner rett på kølleblad til unggutten Henrik Knoll. Dette er Malmstrøm som vi har sett sesong etter sesong. Ja, vender først bort Curtis Gedig. Så er det Nipe, men da har pucken allerede glidd fra kølleblad til Malmstrøm og til Henrik Knoll. Du ser Nipe slippe Knoll for å gå og ta Malmstrøm i og med at Gedig taper duellen. En herlig åpning på denne matchen. Ja, Gedig da setter Nipe en litt vanskelig situasjon der. Nipe slipper mannen sin, og det er han som skårer. Blir pucken liggende her, Stjernen og Tollefsen. Da Børresen jobber på den! Så slipper Brady Gjellen. Følges det opp på mestelig vis da. Ja, Magnus Nilsen. Og det er de... unge gutta som gjør det for Sparta her i serieåpningen så langt. Ja, bra utført angrep av Sparta. Stjernen har nok folk hjem. Men Tollefsen er ikke sterk nok på Magnus Nilsen. Lar han få lov å slippe til med den pucken. Og så står det 2-1 til hjemmelaget. Litt vanskelig for Gjell der også. Pucken hopper rett før den kommer fram. Og plutselig skuddstatistikken snudd til 7-4 hjemmelagets favør. Ja, tre mål har vi fått her første halvperioden. Det har vært en morsom åpning. Motsatt. Gianni. Patterson. Den spretter. Om Målgården. Lucian en veldig bra jobb der. Sørger for at Stjernen og Vennersen ikke får den pøkken ut av zonen. Kommer på pøkken. Og da er det der og hogger Sparta. Og så er det tre. Ja, får utdeling. De ligger tungt på i powerplay der. Ja, men det er jo meget dårlig forsvarsspill av Stjernen bak eget mål. Har full kontroll på pøkken. Forærer den til motstanderen. Og Anthony Luciani gjør sitt første Gateliga-mål. Ja, måtte jo gå og sette seg da etter bare noen sekunder. Men den er ikke bra. Nei, det er Carl Christian Tønseth som surrer til for seg selv. Tidligere Lørenskog-spilleren. Den får han ta på sin kappe. Full kontroll på den pucken. Se da, bedre plass på isen nå. Nielsen. Oi, det er bare å ta seg hatten, hjelmen eller hva du vil. Det er bare å strippe alt, for dette er praktisk takk, Nielsen. Du sa det, nå blir det litt bedre plass på isen, og det er ikke... Det er ikke overraskende, det er Knellisen som klarer å utnytte det. Nei, han gjør stjernespillerne til saltstøtter ut på der. Med kvikke bein. Rappt avslutt. Dion Knellse. Blokker opp pucken. Får den tilbake. Der begynner showet. Vender bort først en. Og så gjør Weber en ganske fin greie der. Kanskje ikke helt etter regelboka. Der en liten interferens som gjør at stjernespilleren kommer på etterskudd.
De to andre spillerne til Stjernen har mer enn nok på å plukke opp sine defensive gubber, og da setter Knelsen den pucken ned til høyre for Jell. En dårlig avlevering. Og vinner det for alvor og haste. Her Malmström. Og Sparta kunne ha punktert det der. Fikk ikke blokkert pucken. Pucken kommer ut igjen, men Stjernen får fiska fram. Og nå går Jell. Det jo veldig spesielt. Det helbom det, Egon, og det 5-3. Stjernen har trøkk i zonen, og Brady Jell står og vil gå. Får ikke lov. Når den dårlige tversoverpasningen kommer, da vinker Tolvanen for alt han har vært. Det sørger for at, naturligvis, kanskje banens beste spiller, Dion Knelsen, setter den pucken i det åpne buret. Rasmus Eriksson med den tversoverpasningen som Knelsen ekspederer enkelt i det åpne buret. Ja, enklere enn det første målet til Knelsen. Han to målskårer, da den store Sparta-helten, og da blir det hjemmeseier etter alle solemerker i kongens første oppgjør mellom de to rivalene i Østfold.